I denne runden av Among Us så har vi valgt å gjøre noe litt mer spesielt, inspirert av den KSI-videoen her. Der jeg og Ruben bytter roller. Så det betyr at jeg spiller som Ruben, og Ruben spiller som meg. Og det blir veldig gøy. En ting til, som du sikkert ser, jeg har ny fantastisk merch, som da imposter merch. Det blant annet en genser, og selvfølgelig også t-skjorte. Og ikke minst det viktigste av alt, det som jeg har oppe i rullen her. Denne smule gjerningen her. Dette er da en plakat av det samme motivet. Så nå i salg i min merchbutikk, mikalshop.no. En ting til angående plakaten her. Hvis du kjøper denne plakaten innen søndag 17. januar, altså søndag denne uka, så vil du også få den signert. Da signerer jeg akkurat der cirka. Så kjøp den her innen søndag, så får du den signert. Den her skal jeg henge opp på veggen baki her et sted. Det skal jeg få gjort nå. Kosa meg video. Jeg får svar på om jeg har korona nå. Gi meg to sek. Åh, jeg håper det. Oi, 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 jeg rekker det, jeg rekker det. Please dø, please dø, please dø. Ja, vi må ha en med. Ah. Negativ. Bø. Faen. Tenk på den clickbaiten du kunne hatt der. Ok, da starter vi. 3, 2, 1, boom! Nei! Selvfølgelig! Oh, wow! Ruben crewmate. Lykke til, Ruben. Jeg veldig spent på å se hva jeg Ok. Jeg må gå rett ned til electrical, jeg. Egentlig så burde jeg gå til meg selv, så jeg har noe forsvar å komme her. Jeg gjør noe task. Ok, hvor faen Ruben? Hvor jeg? Jeg? Ruben har gått forbi Henning og Multiguru. Der står det, hei, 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 hei. Åh, dette kommer til å bli jævlig rart. Sånn. Ruben står på admin-bordet, sjekker ting. Hvor Ruben nå? Han står bare på admin-bordet, faen, Ruben. Du skjønner at dette et problem for deg, Ruben. Hei, Dennis. Hallo. Altså, hva det som foregår? Jeg ferdig med alle mine tasks. Ja, jeg også. Ja. Hvor var like, Dennis? Hvor var folk? For det første hvite. Jeg står på Jeg sitter her inne. Start på Ruben. Hey. Ruben, hvor var du? Jeg var nede med comms. Where is the body? Her er det null problem med å skippe, da. altså, den lower engine. Så, okay. Lower engine helt på venstre siden, Ok. Ja. Men Ruben, du kan ikke rapportere lik, jeg har ikke peiling! jeg har ingen anelse på hvor Jonas var, så jeg måtte bare høre hvor folk hadde vært, så jeg ikke sa et sted der de var. Jeg har ikke peiling på hva som skjedde der. Det er faen meg Ruben som var drept og self-report, da. Garantert. Jeg må finne meg selv. Sånn, der går jeg. Ok, halla. Sånn. Hei! Hei! Jeg spiller da som Ruben, som dere har fått med dere. Så hva, jeg lurer på Ruben. Hva har du å si til det her? Nå skal jeg være en slem Ruben. Hva? Nei, Ruben. Ja. Vil du ut, eller? Skal vi flytte nå, eller? En vision vår, ja. Det var jo noen søs, da. Som kanskje... Har det ikke gått to sekunder? Det er en ny runde, Ruben. Vent. Det er noe som venter allerede. Hvordan har du sett det? Vi ser jo ikke en dritt nå. Tindra har stemt, altså. Altså, den som ventet var enten blå eller lilla, og siden Tindra... Nei! Hæ? Så tror jeg det... Hæ? Jeg er Tindra, synes du sier det, for jeg har ikke ventet. Ikke jo i admin. Det var en av de fargene, for det gikk veldig fort, for jeg ser nesten ingenting. Ruben, det var i hvert fall ikke lilla du så ventet, for han står i kafeteriet med meg. Ja, og jeg står i Tindra heller. Det er ikke meg heller, jeg står i admin. Ja, det er riktig. Ruben, du får kultet, Ruben. Nei. Ruben, vi stemmer Ruben. Ruben må ut. Tindra og Multiguru, da. Nei! Hallo! Oi! Hvis du dreper meg nå, Sindre, så kommer jeg og finner deg og dreper deg på ekse. Åh, det er grunn. Åh, det er gøy. Så, ja. Vi kommer til å gjøre det samme. Nei. Ok. Nei, jeg vet. Åh!
Jaha. Jeg vil si at jeg er glad i dere. Det var bare det. Ok, så du skal ut du også? Nei, du, er det ikke det? Det er en sånn type lønn. Er du sånn å stemme deg ut, er det ikke? Det er din ord. Gjør oppgaver, så blir jeg avbrytt. Stemmen, brødrene. Ja, ja, ja. Tiden er kort. Jeg er så tomme for content at de bare må køtte det. Hvordan går det, folkens? Det går bra her. Det er ikke noe rive vært jævlig slem å vente her nå. Og mange som er denne til død. Ja, Ruben, du er imposter. Lykke til. Oi, nå er vi rett her, ja. Her blir veldig interessant. Vi skal gjøre O2 først. Oi, det var litt lag. Shop. Hvis jeg klarer å vinne som Ruben som imposter, så blir jeg faen meg imponert. Her er jo faen meg hele gjengen, det liker jeg ikke. Henning er den andre, den er grei. Kameran er på. Ole Wall står der. Så går jeg bare rett opp der og dreper den personen som står på kameraene. Asap Zulu. Jeg skal ikke ha noe på kameraene. Det er faen av meg som er på kameraene, helvete. Hvis Multigru heller kommer nærmere her da, så er det bedre. Der kommer Tonje. Ikke gå sammen. Gå. Get the fuck out, Multigru, jeg må drepe noen. Ikke stå sammen da, helvete. Jævla kjærestepar. Flytt dere! Vet jeg at jeg er her, eller hva er det som skjer? Kan en av dere gå, så jeg kan drepe? Her kommer Sindre også. En av dere må gå nå. Lykke til. Det var Ruben. Nei. Jo, jeg så det. Jeg så det var Ruben. Vær så snill og stole på meg. Jeg så ingenting der sånn. Jeg stole på Multigru, han har vært kjempeflink. Nei. Hjertelig. Hæ? Men hva? Jeg har fått opp skikkelig hardt. Han kom inn i electrical via vent, og så løp han. Hver runde frem til nå, jeg stole på han. Akkurat som at jeg alltid tror at det er Fred som er imposter. Jeg er med på Fred i hvert fall, men... Nei, Ruben da, jeg er med på deg. Ja, det er Ruben. Sorry, Ruben. Det var skikkelig dårlig. Jeg er et steg nærmere seieren. Hvorfor måtte jeg fucker opp? Jeg er så dårlig. Skal vi gjøre litt tasks da? Prøv ikke å dø med en gang, så jeg kan snakke meg litt unna ting her. Nå er jeg veldig spent. Jeg håper ikke Ruben er imposter nå, for da er jeg fucked. Da gikk lyset med en gang. Da er det skummelt å henge her, men jeg gjør det for det. Sånn. Og... Sånn. Men faen, jeg driver hele tiden og tenker på alibiet mitt, og hvor jeg er og sånn. Men jeg gir jo faen ikke noe mening. Jeg er jo ikke her. Hvor er jeg? Det er det... Faen, hvor er Dennis? Jeg må finne Dennis. Jeg har ikke peiling på hvor jeg har vært. Håper jeg er på admin-bordet. Please si at jeg er på admin-bordet. Nei, jeg er ikke på admin-bordet heller. Fuck! Alright, så jeg har ikke vært i nav i hvert fall. Det er sikkert... Jeg er kanskje nav. Jeg er sikkert død allerede. Sikkert det som har skjedd. Skal vi se da. Hvor er jeg? Kanskje jeg er i storage? Der er jeg. Ok, ho. Nå føler jeg meg litt trygg. Ruben! Slutt å stå på venten! Slutt å stå på venten, din dust! Jeg vet hva du gjør! Gi faen! Jeg kommer til å bli kålet ut nå. Jeg må følge etter meg selv. Jeg stoler ikke på meg selv. Faen. Ok. Sånn. Ok, da har vi gjort alle tasks her. Vær så god, Ruben. Du har vært en flink gutt. Hvor faen er jeg nå? Ruben prøver bare å få meg reportet ut. Han reporter det. Fred kan... er rett foran meg. Åja, men da er det da. Det var 50-50 da. Jeg kom akkurat inn i Electrical når det ble reportet. Jeg så... Jeg synes det er på meg. Bro. Faen er jeg en. Helvete. Skal Preben ta emergency nå? Skal følge til Preben. Jeg hoppet noen i vent. Noen hoppet i vent. Jeg så det. Faen. Hvem var det som hoppet i vent her? Fuck. Var det meg? Hvem er som er i nav nå? Den som er i nav, det er det. Det er personen. Den personen som er i nav er imposteren. Jeg så den personen. Det er meg! Må se nå. Må se nå. Stå her. Gjør det. Gjør det. Jeg vet det er deg. Må se nå. Må se nå. Må se. Det er deg.
Ruben får se at det er meg. Hopp i den venten da. Hopp i den venten. Den er så jævlig, Ruben. Nei, oi. Kanskje det ikke var Ruben? Jeg tar det tilbake. Ja, så jeg fant jo da Fred. Ja, da vet vi at Tonya var riktig da. Det var riktig, og det var jeg ganske sikker på. Den personen jeg møtt, den personen jeg også mistenkt, var Prebs. Ja. Du kom ifra Upper Engine. Det gjorde jeg. Ja. Right. Fast pace. Og der fant jeg like. Men hvorfor tror du meg? Speedrun. For dette går veldig tregt, og du og Tony er vel de eneste som er passelig nye i dette spillet. Ja, ok. Men da voter dere ut Dennis og Ole etterpå da, for det er jo feil. For meg? Oi. Dennis og Ole? For det jeg gjort? Var den første som sa at det var du som... Nei, jeg var den første. Nei, jeg gjorde det med Ole. Jeg bare sa og spurte hvorfor. Ja, ok, men da er det Ole da. Nei, så det er ikke meg allikevel. Eller har det vært Ruben hele tiden? Så hvis det ikke er meg, så er det da... Det er kanskje Ole? Åh, Ruben griffer det. Ruben gidder ikke å gjøre den dritten. Her må jeg rydde på dere. Rassør. Kanskje det ikke er? Okay, jeg er ganske sikker på at det ikke er meg. Rart ting å si, men det er ikke meg. Det er jeg ganske sikker på. Så kan du slutte å gå opp den jævla venstre, eller? Min dritt. Nå vet jeg at jeg var med Ole der, i hvert fall. Det er det jeg har. Og får gjort noen tasks. Så Ruben og Ole er sammen. Forvirrende nok som det er. Så da er det Sindre og Multiguru, og Henning lever fremdeles. Hvor er jeg? Er jeg her? Nei, nå er jeg et eller annet sted og... Forhåpentligvis ikke dreper noen. Jeg er død. Ja, Multiguru, vi har jo aldri vært i denne situasjonen før. Har vi det? Nei, vi har jo aldri vært det før. Så det her blir jo litt pinlig. At vi må gå sånn head to head mot hverandre. Hvorfor skal vi det? Fordi at du kommer ut av Electrical, og så går jeg inn og sjekker, og der ligger Dennis død. Og med en gang du ser at han springer inn mot Electrical, så bare spreng du som faen etter, fordi at ah, shit, Ole blir å finne like. Og, Ole for meg. Ja. Hold for meg, da. For at jeg så Multiguru gå ned mot Shields, for så godt jeg mener. Ja, det er riktig. Jeg, altså, jeg er alene! Det er vanskelig, ok? Nei, men det er bare å gi opp. Du må jo gjøre det for underholdning. Hvordan klarer du å ikke bli så... Jeg blir så sur! Jeg blir så sur, Multiguru! Hva om jeg... Jeg er død, ja. Ruben? Sindre prøver å drepe meg, han prøver å drepe meg. Nei, nei, boy, boy, man, du sa han litt. Ruben? Ja, jeg kom inn. Hva er det her for noe drepte? Jeg kom også inn. Ja, du kom bak meg. Det forstår jeg. Ja, men jeg kom inn. Ja, han kom bak deg. Fred, altså. Jeg kom inn på navigation, og der lå det lik. Du lå på en stund, da. Og jeg var litt sånn usikker, så jeg ventet litt, og så... Og du ventet? Okay. Han ventet. Nei. Det holder meg. Jeg vil ta Ruben. Nei. Bye, bye. Ruben, nei. Okay, jeg skal roe meg, jeg skal legge ut noe som helst. Jeg vet at jeg har vært høylytt, jeg vet at jeg har vært mye frem på. Nå trekker jeg meg litt tilbake, tar jeg det litt roligere. Men ja, det er kanskje litt synd på meg, men det er jævlig synd på Dennis. Han er faen meg død. Han var død. Jeg er ikke på det. Nei! Nei! Men har du chugget all den drikken du kampet opp? Nei, jeg snakker så mye, så jeg har ikke drukket noe. Ruben er crewmate denne runden, og det Ruben skal gjøre er at han skal følge en person hele tiden som snakker mye. Vi kjører Ole. Han skal følge Ole hele tiden, og bare følge Ole hele veien. Det er plan, og så skal vi se hva Ruben har å si til det. Fan, der er Ole, ok. Oi! Self-report da? Nei, det er ikke self-report. Nei. Ruben, lå det i admin, eller lå det i storage? Åpningen til admin. Åja, åpningen. For jeg gikk rett over det. Åh, du gikk rett over det? Ja. Åh, men Henning, du var jo der nå. Ja, ja men jeg så bare Ruben. Var det kun vi tre som var der, pluss Fred? Jeg tror det. Men det er ikke med Henning. Ok, nå prøvde jeg faktisk å ferske meg selv. Jeg drepte Fred rett foran deg, Henning, og så sikker du det. Jeg har ikke lyst til å være imposter.
Ok. Ja vel. Ja vel. Jeg har ikke lyst til å være imposter. Hva er det som skjer? Vi er ikke gode nok for det, liksom. Sindre, er du imposter? Nei, nei! Da tar vi Sindre, da. Jeg dreper at det er fire folk sitter og ser på. Ingen ser at jeg slipper ut. Ok, så det er Sindre, da? Ja. Det er, han innrømmer jo. Hæ? Hvem er den andre, Sindre? Ja, det er jo Among Us. Men jeg må snakke sant hele tiden. Ja, det er så jævlig det. Dere vil finne fort ut hvem den andre posteren er. Donje. Emergency. Bye, bye. Er det meg? Nei. Men jeg griper. Nå går det for mye kjøpt, Ruben. Hva er det å holde på med, Ruben? Nei! Faen! Jeg må trege. Jeg har begynt å le for mye. Nå kommer Ruben til å bli hjemmehørt. Forsvar deg på den der, Ruben. Din rassør. Det var nok med Henrik Demmelsen på Ruben. Ja. Fy, kan dere slutte å jage meg? Kan dere slutte å fuck med lyset? Hæ? Hvem var det? Ruben? Krebs? Det var Krebs eller Ole. Nei, jeg gikk av fordi du og Ruben sto der og flikket omvendt. Problemet er med den preben er at når du trykker så er det litt delay for den andre, så... Det, ja, nei, gikk, det var en som aktivt øde. Nei, det var noen som bevisst fucket opp lyset der. Ja. Jeg gikk av, og da sto Ruben og Ole i ro. Henning løp frem og tilbake, jeg også løp frem og tilbake. Så det er dere to som driver og kuker med hverandre. Nei, det er ikke jeg som kuker. Jeg er stakk der i fond. Nå er jeg rassen, Ruben. Skal du stille deg på lyset nå? Skal du stille deg på lyset? Nei! Nei! Ja, ja. Men du får holde deg langt unna de lysene, din dritt. Ola er på kameraene, det er ikke Ola. Jeg vet ikke hvem det er engang, jeg. Hvem kan det være? Sorry, Ruben, du skal henge med Ola, du. Ja, det er Tonje. Ja, Tonje. Hei. Hva skjer? Jeg kan vouch for Ruben i hvert fall, og han kan vouch for meg. Jeg tror det er Dennis. Hva? Hvorfor tror du det er meg? Det er Dennis nå. men jeg lurer på her, hvorfor ble det emergency meeting? Fordi jeg hadde ikke å sprenge til like, så sprenge bare tok emergency. Ok. Vi så det på cam. Hvem er det? Ja, hvem er det? Multigur er død? Multigur er død. Jeg er død! Ja, ja, ok, ja. Så du ikke like det? Get back to the grave! Jo. Jeg er bare... Hjelp borte nå. Ja, nei, jeg hadde bare ikke sprengt til like. Det er Tonje. Ja. Nei, jeg tror også det... Nei, altså, hun Ole. Sprang forbi like. Hun var med like. Hvem er det som prøver å lure hvem han? Jeg tror jeg har fått hjerneblødning ennå. Fy faen! Hey. Det var Among Us, der jeg og Ruben bytte roller. Vil du se mer videoer, trykk akkurat der. Har du lyst på dritfett merch, sånn som denne, eller denne plakaten her, trykk der. Ikke glem, trykk liker hvis du vil ha mer Among Us, og så snakkes vi i morgen. Ha det!